Kan du hoppe litt høyere, da? Hi. Hello, everybody. Stå litt stille, vi ser deg. Gud, det er så ubehagelig. Nå har jeg på sånne briller som skal simulere at jeg er full. Så, men jeg tror det er litt mer enn det, altså. Dette er jo et sinnssykt. Beina mine er der. Balansen er helt på viltspor. Og det å hoppe på trampoline gjør det jo ikke akkurat så mye bedre. Herregud, se på da. Jeg klarer ikke å få komme opp. Det er vanskelig. Velkommen til Arendalsuka. Ta valget. Åh, skal jeg prøve å løpe? Det er bare gøy. Oi. Vent da, jeg må time out. Det går ikke bra, altså. Ok. Det verste er at det gir en annen sånn effekt, så jeg ser så mye, alt blir så regnbuet etter. Så det er veldig spesielt. Og som sagt, beina mine er ikke rett ned, de er litt til venstre. Det er det mest ubehagelige. Øyene mine. Øyene mine rare. Litt. Ja, jeg kan ikke se, så jeg vet ikke. Det er liksom... Ja, det var veldig rart. Vi sitter på kamera. Ja, men... Da er dette her et lite innblikk på hvor gøy vi har det på Arendalsuka. Og der var kamera! Kamera for meg er der! Det er helt sykt, ok. Så dette er et lite innblikk i hvordan vi har det på Arendalsuka. Vi skal snart gå og se på Barnas valg 2017, som foregår på den scenen der. Så har jeg, synes jeg så. Daniel og Simon der borte, så vi må hilse på dem. De er ålreite gutter, jeg har hilset på dem før. Skal du prøve? Ja! Ja! Å, herregud! Øya dine er jo her! Det er jo dritekkelt! Hvor er du? Jeg er her. Oi! Herregud! Det var ganske likt dem jeg hadde. Det der var spesielt å se på. Det er jo kjemperart å bli sånn 3D. Jeg trodde det tok deg, så var det ikke der. Hvor nærmere er det da? Nå er jeg her. Ikke sant? Ja, ikke sant? Det er der! Å, nå skjer det.